alle har en egen teknikk. Du, hvis vi skal ta igjen toget, må vi jobbe sammen. Vi må være i synk. Finn en rytme. Se, jeg skal vise deg. Min går opp når din går ned. Slik kommer vi snart til det rette sted. Ikke sutt sånn til meg, for da kommer vi ingen vei. Vi må jobbe sammen for et resultat. En dressin gjør fienden din til kamerat. Kamerat. Ikke dytt opp, bare dytt ned. Jeg dytter ned på min side. Sånn, ja. Ja, der, ja! Nå kjører vi! Ah, jeg ser litt et nevdyrsmil der. Ja da! Nå snakker vi dressining her. Der ser du, det går bedre når vi jobber sammen. Dressinen ruller. Ja, nå går det ganske knall. Dressinen ruller. Ja, den ruller som den skal. Dressinen ruller. Er en oljet maskin. Dressinen ruller. Når vi jobber som et team. Dressinen ruller. Er to lokomotiver når vi suser gjennom landskapet med takt og iver og dressinen.